aldrig män. Vi klarar inte musiken, vi ställer i stämn. Är det du utmärkt bra? Nej, är bomull, bomull i öran. Säg nu i vägen. Bomull, bomull i öran. Är det du utmärkt bra? Velkommen publikum og seere til denne aller første kanalen som sendes fra Humla restaurant i Oslo. Her har vi forresten tenkt å være utover hele høsten, for det 10 direktesendinger som skal gjøres herifra. Kanal 1 et fordomsfritt musikalsk underholdningsprogram, noe vi vel allerede har antydet ved samarbeidet mellom Boogie Woogie-spesialisten Eva Knardal og Vaselina Bilopphøggers. Jeg har lyst til å... Ja, hun fortjener en applaus, kanskje spesielt Eva. Eva, jeg har lyst til å spørre deg, hva synes du om denne musikken? Jeg synes det var kjempegøy, jeg har ikke hatt det så moro på lange tider. Du var litt bleik om nebbe her i går. Ja, jeg var dødsens nervøs, jeg trodde de skulle gjøre seg gjerne av meg, vet du, fremme meg på det og sånn, men de har vært veldig søte og hyggelige. Dette svingte bra, vi skal komme mer tilbake til Eva Knardal selvfølgelig senere, men...